Da skal jeg gå gjennom ligningssett med subtraksjonsmetoden. Subtraksjonsmetoden. Nå, denne metoden her er jo veldig lik og egentlig på en måte det samme som addisjonsmetoden, og blir ofte behandlet likt. Og dette er kanskje ikke det beste eksempelet for bruk av subtraksjonsmetoden, men det viser forskjellen på hva vi gjør da, mellom det å legge sammen eller trekke fra. Så det kan være nyttig å se også denne. Her nå skal jeg også sette opp punkter. Denne videoen er laget etter addisjonsmetode-videoen, så jeg anbefaler å se den først. Men det er egentlig det samme, mye av det samme, så det er ikke så veldig farlig, men jeg skal i hvert fall gjøre på samme måte. Jeg skal velge en variabel, men nå skal jeg ha likt fortegn. Med addisjonsmetoden så finner vi da variabel som har motsatt fortegn. Den ene skal være positiv, den andre skal være negativ, for hvis jeg tar positiv og legger sammen med negativ, så blir det på en måte som å trekke fra. De nuller hverandre ut. For å nulle hverandre ut, i dette tilfellet, hvis jeg skal trekke fra den ene ligningen, så kan jeg ta x-verdiene, fordi jeg er positive her, så må jeg utvide først, og så kan jeg trekke fra. Så det neste punktet er altså å utvide en ligning, men alle ledd. Så det jeg skal gjøre her da er å utvide enten denne eller ligning da 1. Og i dette tilfellet her, nå skal jeg bruke, i stedet for y-verdien som jeg gjorde med addisjonsmetoden, skal jeg bruke y-verdien, sier jeg. I stedet for y-variabelen, så skal jeg bruke x. Og da trenger jeg å utvide den slik at de blir like store, og da må jeg utvide med 3 i alle ledd. Etter det så skal vi subtrahere en ligning fra den andre. Og så lenge du er trygg på å regne med negative verdier, så vil ikke dette by på store problemer. Men hvis du er litt usikker på å regne med negative verdier, så kan det være lurt å se også noen instruksjonsvideoer og jobbe litt negative tall i forkant. Til slutt så skal vi gjøre sånn som med innsettingsmetoden og sånn som med addisjonsmetoden, at vi skal nå komme til å finne frem til en verdi for enten x eller for y. Og da skal vi rett og slett bruke verdi for en variabel, for det er det vi finner først. Og så skal vi da klare å løse ved å sette verdien da for enten x eller y. Skal vi da kunne løse en av ligningene. Og da spiller det ikke noen rolle hvilken du setter den inn i. Da blir det veldig likt både innsetting og addisjonsmetode. Så skal vi se på det. Yes. Jeg skal forsøke å gå gjennom litt steg for steg for å vise hva jeg gjør underveis, hvilket punkt jeg er på underveis her. Det jeg gjør først er at nå har jeg valgt allerede at jeg vil bruke variabelen x, og jeg skal så den er gjort. Skal vi ta det bare en annen farge her. Så den er gjort. Jeg har valgt en variabel, og det er, jeg kan sette opp det i parentes her, jeg skal bruke x. Så skal jeg utvide
en av ligningene, og da må jeg utvide. Jeg kan også forminske, men da får jeg noen brøker og sånt som ikke er så greit å jobbe med, så jeg skal utvide. Så jeg skriver opp ligningene på nytt, og da utvider jeg da med, skal jeg bruke samme farge i hvert fall, utvider jeg med 3, så da får jeg 3x, og så får jeg 3 ganger 5, 15y, og så får jeg 30. Og så setter jeg opp ligning 2, som er 3x minus y, er lik 14. Den er ikke forandret. I stedet for å addere nå, så skal jeg subtrahere. Det vil si at jeg tar 3x minus 3x, og det nuller hverandre ut, så jeg kan stryke 3x. Jeg tar 3x minus 3x. Nå kommer det som er litt vanskelig å holde styr på, men som er lettere hvis alle regnetegnene er addisjoner i ligningssettet. Her så får jeg 15y minus minus y. Det betyr at jeg får pluss 1y, for minus og minus sammen blir pluss. Det er 15 minus minus y, som blir 16y. Og så har jeg 30 minus 14, som blir 16. Deretter, nå har jeg da altså, skal jeg ta med de punktene her. Jeg har altså utvidet, og jeg har nå subtrahert en ligning fra den andre. Nå har jeg funnet frem til, jeg har straks kommet frem til at jeg har en verdi for en variabel. Så nå kommer jeg meg til y er lik v og dividere med 16, slik at jeg får y er lik 1. Da kan jeg bruke verdien for en variabel ved å løse en av ligningene. Nå har jeg da y er lik 1. Da kan jeg sette opp, kan jeg bruke ligning 2 i denne da. 3x minus, og y det er 1, så da kan jeg bare ta at det er minus 1, er lik 14. Og så trekker jeg fra på en måte minus 1, eller sagt på en annen måte, jeg kan legge til 1 på begge sider for å fjerne minus 1, og 3x blir alene som variabel. Og så blir det 14 pluss 1, som blir 15. Og så skal jeg da dividere med 3 for å få x alene. Da blir x 5. Og da skriver jeg svaret mitt til slutt som x er lik 5. Og y er lik 1. Og så vil jeg ha dobbelt strek under svaret. Eller som med de andre metodene, så kan vi også skrive svaret som 5,1 inni parentes. Det vi gjør er at vi skriver svaret som koordinat i et koordinatsystem med dette her, x-verdi og y-verdi. Det er lettere å se hvorfor dette er sånn, og hva som vi faktisk gjør ved å løse dette grafisk, som jeg skal gå gjennom senere. Da har vi vært gjennom alle punktene, så da er det bare å prøve på egen hånd.